tror nok at Profix bruker litt tid her til å tenke ut hvordan han skal kunne klare å slå dette rogue-dekket. Fordi det er ingenting som burde slå dette rogue-dekket på papir. Men jeg vil tro at Paladin er hans beste løsning. Han valgte visst Warlock, og dette er en control-type Warlock, som vi ser. For de som er nye til spillet, så kan jeg liksom forklare hva dette dekket går ut på. Og det er at man bygger opp en del kort i hånda, og får spilt Giants som en følge av det. Eller store Twilight Tricks, som får mer HP basert på mange kort å ha på hånda. Og her kjører man også blant annet Molten Giants og Draxus og lignende, som kan redde deg i en clutch-situasjon. Vi må sørge for å få se Chex sitt point of view her også. Og det ser som han har en god del gode mid-game creatures på hånda. Spørs man ikke bare dagger opp og prøver seg på Tinker's Sharpsword Oil neste turn. For foreløpig så får jo ikke Profix gjort noe med den Ancient Watcheren, men allerede på turn 3 så har Chex helt klart å etablere seg enormt sterk board control. Så får vi se om Profix klarer å deale med dette, og Dark Bomb fjerner i hvert fall den største trusselen på boardet akkurat nå. Vil jeg tro at han antageligvis coiner ut Captain Greenskin her og begynner å attacke face med våpen. Her kan han la være å attacke, fordi at ved å få handlock til HP som er lavere enn 14, så gjør det veldig enkelt for han å spille Molten Giants. Og Chex her velger bare å ende turn. Han sitter på 13 damage for øyeblikket. Kanskje to ekstra med SI 7 Agent, så han kommer nok ikke til å være i stand til å finish han neste turn. Men jeg tror det blir veldig vanskelig for Profix å komme seg tilbake i dette gamet her. Spiller nok mest sannsynlig bare low-tab for å sikre seg at han ikke dør i neste turn, og forhåpentligvis klare å draw a Molten Giants eller noe annet som kan deale med Chex sitt board. Men for øyeblikket så ser det ikke ut som det er noe som kan redde han for øyeblikket. Og nå har jo Profix heller ikke mulighet til å spille noen spells, ettersom Chex bruker low-tab. Så det virker som den matchen her er over. Han kan taunte opp Smoke Creatures, men Chex har såpass mye removal for Smoke Creatures i hånda si, med dobbelt SI7 Agent og Backstab, at denne matchen her er nok allerede ferdig. Så Chex vinner da match nummer 2, og vi får se hva Profix bruker, eller ønsker da å prøve å counter med neste runde.